her er min gamle barneskole, Buksnes skole på Gravdal. På denne skolen har jeg også jobbet som rektor. De erfaringene som jeg har med meg fra denne skolen, ønsker jeg å ta med meg helt inn på Stortinget. Jeg mener at en av de viktigste tiltakene norsk skole nå trenger, er en lærernorm. En lærernorm som sier at det maks skal være 15 elever per lærer fra 1. til 4. trinn, og maks 20 elever fra 5. til 10. På denne måten får hver enkelt lærer mer tid til hver elev, slik at alle elever kan lære, lykkes og trives.